Har du òg? Ja, den neste. Kan ta den. Kalte vind da. Nesten. Skal legge den litt lenger bak. Du først, eller? Ja, jeg burde ikke det da. Det gjør da. Har dere vært nede enda, rett og slett opp nede der, eller? Nei, det er ikke så mye siden. Nei, 2 måneder siden. Det gjelder ikke. Ja, det blir ikke helt nede i den da. Ja, jeg er gul.